I Google Apps Advanced, ja, Restructor, per i tag, ja, i Telegram dell'Anza, o e come fra mondo sul. Va a dovillare for Google Apps Course, are tips for Google Apps, Advanced Administration, Summer Linking in Microsoft Office, Internet Markets Furring. I tag, on stack, Duskal Lare. Va Unchill. Va ar market sharing, also va ar social media, and Burdan. You can bring Facebook or Twitter. Okay, so next gang. Scavare until market sharing o social media e mi focussere me YouTube o LinkedIn. Program for the day. We are in presentation e tipo start snack on market sharing, social media. Can fare pausa o etter pausa vi bruker Facebook o Twitter e netter po di are insieme in drag. So i che spørsmål po video tag. Hvordan du kan lære på kurs i dag, eller presentasjon pluss e-book, videoopptak, e-learning. Hvordan kan du få materiale? Du kan gå på kurs.googleapps.mondosol.com, registrere. Du kan også skanne denne QR-kode eller tekst, ringe hvis du vil. Og så du kan få slides eller og e-book. Du kan også bruke websiden vår, learning.mondosol.com. Nå vi starter snakke om markedsføring. Agenda for i dag. Hva markedsføring? Hvordan skal du bruke markedsføring? Demonstrasjon. Praksis. Hva internettmarkedsføring? Ok, internettmarkedsføring fra Wikipedia. Bruken av internett til å reklamere for å selge varer og tjenester. Internettmarkedsføring inkluderer søkeordannonser, bannerannonser, e-postmarkedsføring, interaktivannonser, søkemotor optimalisering og andre markedsføringstiltak på internett. Internettmarkedsføring en her en bra video vi kan se. Businesses that embrace the internet are growing by up to 6 times faster than their offline counterparts. And the digital internet economy in the UK is worth over £121 billion a year. To help your business take advantage of online and to continue to grow, Google is supporting the world's leading education provider, Pearson. Together, we've created Growing Business Online Training to help you develop a competitive website to enhance your business. This step-by-step training will show you easy techniques to improve your online presence. The training's fun and interactive, with online activities, quiz questions, and video interviews. You can learn how to design an attention-grabbing website that encourages users to explore it further. Like Paul Harvey Douglas, who owns icecreamweddingday.co.uk, offering ice cream tricycles for weddings. My website's got all the key things that I need to tell people. The homepage has a nice big picture of what we are, what we look like. We have some testimonials. We talk about the kind of ice cream that we offer, that's the really important thing. Or perhaps you want to know what marketing strategies you can use to promote your website, or how to help customers find your business via search engines. Like Helen Shaw from luxury holiday home company CheapSkinLife.com, based in Oxford. One of the tools that we use in particular is the Google Keywords tool, which is absolutely fantastic for us looking at what sort of words are people actually searching for, but also how many other websites are competing.
Or maybe you want to understand how to collect and make sense of the data that shows how people visit and use your website. Growing Business Online Training allows you to select the units that are most relevant to your business needs and complete them at your own pace. So, what are you waiting for? Check out our website and take the first step towards growing your business online by registering today. Ok, e hai visto dai Dagden video a po' Engels che è Schenner, perché hai trur generen gu video fra Google di Summer Biden me Pearson. E hai visto den video perché tu kan få stor litt mer hva har internetmarkedsføring, hvordan fungerer med din webside. Her det også en webside du kan trykke på, hvor du kan også finne video og mer informasjon på den programmet. Her det Getting British Business Online. Så jeg skal ikke snakke mer om den. Så internettmarkedsføring den. Let us show you what we can do for your business. Så her du kan se det mange, mange forskjellige ting. Det som videosite, Daily Motion, YouTube og sosiale medier, MySpace. Også det som spesial artikler, websider, Squidoo. Også det som social bookmarking. For eksempel det som artikler, websider, amazings. Det så mange websider hvor du kan markedsføring din bedrift. En her jeg putter en websider hvor du kan markedsføring din bedrift på mange, mange websider. Så jeg mener trafficizer.com, den en bedrift vi bruker. Skal vi se? Welcome, my name is Mike Koenigs, and for nearly a decade, I've been helping business owners, entrepreneurs, authors, expert speakers, consultants, and coaches just like you get more traffic, more leads, and more customers online. We have thousands of customers in over 60 countries worldwide, and we've gathered hundreds of success stories. In other words, our products work. They're not hype. If you're interested in using the internet, specifically video and social media, to drive more profit for you and your business, then you're in the right place. Because you took the initiative to come here, I'm going to give you 4 free gifts. Let me tell you what they are. Number 1 is a free video where you're going to learn my 10x10x4 market domination formula. This is the most powerful strategy that you can use to instantly become an expert and authority in any niche and not only get top rankings online, but answer virtually every question a prospect needs to know before buying your products or services. Free gift number 2 shows you how to put together your own high-definition studio. This can be really cheap when done right, and your videos will look great. Now, whether you have $200, $2,000, or $20,000 to spend, this video and buyer's guide will prevent you from wasting hundreds or thousands of dollars on junk that doesn't work. And trust me, I've made every mistake you can imagine. Gift number 3 will show you how to turn your ideas and know-how into a product in minutes. Now, if you've ever wanted to make a top-selling product but didn't know where to start, this is the place to get started quickly. And I've helped thousands of people from all over the world turn their ideas into saleable products and get off the hamster wheel of trading time for money. Gift number 4 is something I'm really excited about. It's how to get your point across to any personality type. Now, when you combine this powerful video training with Trafficizer, you're going to get the positioning and attention you deserve. This free video reveals that there are 4 personality types and quickly shows you exactly how to speak to all 4 whenever you talk or present in person or on video. This video can turn you into a master persuader in just a few minutes. And when you sign up right now, I'm also going to let you try out our premium Trafficizer service for just $1. How do you like them apples? So here's how you get started. Just fill in your information in the box, press the Get Access Now button, and I'll see you on the next page. Ok, så Trafficizer en bedrift fra Amerika. De starter med videodistribution. Hva betyr den? Det betyr
Etter man lager en video med Trafficgeyser, man kan distribuere video på forskjellige websider, for eksempel YouTube eller Daily Motion og så mange andre, på en klikk. Så de ikke trenger å distribuere video hver gang på forskjellige websider. Med Trafficgeyser kan gjøre det jobb, kan gjøre jobben. Også med Trafficgeyser er mulig fra video lage en artikel og distribuere på mange forskjellige websider hvor du kan distribuere din artikel. En også fra video du kan lage audio, du kan distribuere for eksempel i iTunes, en folk kan kanskje høre din video på iPod. Ok, så Trafficgeyser er en god måte for å få mer trafikk i denne webside, for å distribuere mer content, video, artikler og audio. Ok, skal fortsette. Internettmarkedsføring er også instant customer. En med instant customer, den er bare en produkt sammen med Trafficgeyser. En med instant customer, du kan take advantage, du kan profitere fra trafikk du får med Trafficgeyser eller med din video, artikler, audio inne på en webside hvor du kan capture, hvor du kan få kunder e-post eller mobiltelefon eller adress, og etterpå du kan follow up. Du kan sende automatisk melding på telefon, eller du kan sende e-post, og hvis du vil, du kan sende godteri på mail. Ok, så vi skal se hva er instant customer. If you had sold something to every person visiting your website, walking into your store, or introducing themselves at a networking event, you'd be rich. What about the 300 business cards sitting on your desk that you have never followed up with? They're prospects who should be your customers by now. You're literally leaving money on the table. Unfortunately, most prospects don't buy the first time they see your product or service. You make sales when you follow up. But let's face it, follow-up is tedious, hard work. An MIT study found follow-up is 22 times more effective when it happens in 5 minutes or less. When you don't follow up, the value of your leads go to almost nothing in just a few days. Setting up autoresponders, writing emails, leaving voice messages, sending postcards and letters, learning the technology. Ah, it's confusing, overwhelming, time-consuming, and downright hard work. There has to be a better way. Introducing Instant Customer. It makes follow-up easy, fun, and profitable without all the tedious work. Instant Customer is point-and-click easy. Choose from dozens of professional, made-for-you marketing campaigns. Fill in the blanks, and voila! Instant Customer does the rest. Build and host a lead collecting website. Check. Gives you a local phone number that your prospects call. Check. Let your prospects text their name and email address for more information. Check. Prospects request information by scanning a QR code. Check. And even a mobile app that scans business cards. Check. No prospect ever falls through the cracks because Instant Customer follows up with email, text messages, voicemail, postcards, letters, audio, and video. Instant Customer is the perfect sales robot. It makes sales by running automated teleseminars, webinars, and on-demand videos. You don't have to pay for expensive training and travel for your salespeople. You just sit back and let Instant Customer do all the hard work so you can spend more time having fun and spending time with the people and things you love most. There is even a dashboard that gives you up-to-date marketing information and stats so you always know how great your business is performing. We make follow-up easy, fun, and profitable without all the hard work. Start your first instant customer campaign right now and capture, connect, and close more customers in minutes. Okay, so Denver Instant Customer are the same bedrift med Trafficgeyser. And inne på
instant customer, looking for a post campaign. Den en bedrift, instant customer, det så mye mer på en andre data, dato jeg visste også MailChimp. Men med instant customer, du kan follow up i sive forskjellige måter. Jeg bare se en gang til, du kan follow up med telefon, med e-post, også med post, med webinar, voicemail, og så mye mer. Så instant customer en bra system når du tjener kunder på din webside, og du trener å kommunisere med dine potensielle kunder på engelsk lead. Fordi på internett, også eller på tradisjonell markedsføring, kunder ikke kjøper på en gang. Kunder trener kanskje å komparere, eller tenker, eller må snakke med noen i familie, venner. Og etterpå, kunder kan kjøpe. Så med instant customer, du kan varme opp kunder, du kan informere, du kan lære kunder, hva har dine produkter, hva kan du gjøre for kunder. Og når kunder klar, kunder kan kjøpe fra deg. Du ikke trener å selge til kunder. Ok. Så nå, veldig rask, jeg skal fortsette med presentasjon. Men hvordan skal du bruke internettmarkedsføring? Ok. Først, start. Du trenger å installere din sporingskode enn hva du kan forvente. Så hva har en sporingskode? Det har en spesiell kode du kan installere på din webside. Bare for statistikk, for forstå hvor mange kommer på din webside, hvor de kommer fra, hvorfor de kommer i din webside, hvilken side kunder visste på din webside, og så mange andre ting. Og du kan bruke Google Analytics. Det har en gratis produkt fra Mr. Google. Jeg kan vise Google Analytics her. Så du kan bruke din Google Apps-konto eller din Google privatkonto for Google Analytics. Så du kan se statistik. Det er kjempegod og kjempegratis. Det er gratis. Det er viktig. Også, etter du har installert inne på din webside kode, Google Analytics kan starte å track, kan starte å finne data, og etterpå du kan se på Google Analytics konto data, informasjon. Ok. Du bli funnet. Som du kan gjøre søkeord forsikring, skriv innhold, bruke sosiale medier. En gang til, Google, for søkeord forsikring, du kan bruke Google AdWords Keyword Tool, og jeg kan vise. Hva er Google AdWords Keyword Tool? Når vi går inn på min konto, og du kan se, Google AdWords, oppe her, den hvor Google tar penger. Google AdWords når du søker på Google en ting, på ene siden, det annonsering, der hvor bedrifter betaler Google for klikk. Så når du, for eksempel, skal vi se, gå på google.com og .no, hvor du vil, og du starter å skrive en ting, for eksempel matt, kommer ikke, men markedsføring, for eksempel,
El sal que cancha. Eric, eso me fue Google NO, acurat no. Eric, eso me no sé, ringhar. Cancha raíz, Nai. Si es que apruebe por google.com. Ja, jeg sikker jeg kan vise deg på google.com. Ok. Skjønner hva du mener, det er å komme på siden. Det er rart, men kanskje fordi jeg er inne på min konto. Men jeg kan ikke gå ut akkurat nå fordi jeg registrerer videoopptak. Men ja, mange ganger når du er inne på Google, du kan søke for en ting. Her er gratis resultat. Men akkurat her på eire siden, det har annonsering. En bedrift her betaler Google per klikk. Ok, så når vi forklarte hva her Google AdWords. Vi skal også forklare hva er keywords tool. Inne på her, du kan bare skrive en ord. Så for eksempel jeg kan skrive travel in Italy. Eller jeg kan skrive en website eller en kategori. En etterpå. Jeg må skrive den rar kode. Det er litt vanskelig. Jeg kan også sign in på min konto. Ok. Så en gang til. Travel in Italy. Men hvis jeg trykker på search, Google Keywords tool finner for meg alle ord, alle keywords. Den er related til min keywords, travel in Italy. Så her jeg kan se et group ideas, som det betyr inne på her, det er 27 keywords. Google finner for meg. Train, travel Italy by train, etc., etc., etc. Inne på trains travel group. Så den er en keyword, or keywords, fordi det er mange ord. Men du kan se, competition, hi, det betyr det er veldig vanskelig å komme i første siden i Google. Når for eksempel du prøver å skrive på Google train travel in Italy, det er veldig vanskelig for deg å komme opp her i første siden, i første tre klikk, også med annonsering med Google. Ok, så kanskje du skal ikke bruke high competition, men du skal starte med low competition, ikke så vanskelig. Etterpå du trenger å forstå hva global monthly searches. Det er hvor mange ganger og hvor du søker. Så for eksempel jeg søker i United States. Så hvor mange ganger i United States de søker på denne keywords. Også det er local hvis jeg spesifiserer en byen. Hvor mange ganger per måned. Også her er approximate CPC. Det betyr hvor mange du skal betale per klikk til Google. Ok, og den er Google Keywords tool. Jeg skal ikke snakke mer om det, men du kan prøve å forstå litt mer. Også her er Keywords idea, det betyr Google kan hjelpe deg å finne mer keywords. Ok, det er bra. Også, du kan skrive innhold, det betyr du kan produsere som video, eller du kan produsere artikler, audio. Vi snakket før om Traffic Geyser, for eksempel, eller du kan bruke
ingenting. Du trenger å produsere content. Men etterpå bruke sosiale medier. Snakke med din vennen, og så prøver å lagre din Facebook eller Twitter konto for din bedrift. Prøver å markedsføre. Ok, nummer tre, konverter. Gjør trafikk om til potensielle kunder. Få lead intelligence. Gjør leads om til kunder. Så jeg viste før Instant Customer, jeg skal ikke vise en gang til. Men konsept her er den først, installere kode, og så du lager content, men etterpå du starter å få trafikk om til potensielle kunder. Men du må ta en post, så du kan etterpå skrive til kunder. En lead intelligence betyr du må se etterpå på din e-postprogrammer hva kunder gjør med din e-post. Kunder for eksempel trykker på en linken du putter inne på e-post. Kanskje kunder visste din video eller visste din websider. Kanskje kunder ikke åpner din e-post. Så lead intelligence betyr du må fokusere for hva din kunder gjør med din kommunikasjon og sender mer akkurat e-post for denne kunder. Hvis kunder liker mer e-post for en ting, du må sende mer. Hvis kunder ikke liker, du skal stoppe. En gjør leads, det har potensielle kunder, om til kunder. Det betyr, etter du fikk trafikk, fikk e-post fra potensielle kunder, sender mange e-post, du skal prøve å konvertere. Det betyr, kunder skal kjøpe fra deg, fra din bedrift. På slutt, nummer fire er analyser. Spor opp din fremdrift, sammenlign konkurrentene. Her er Google Analytics jeg visste før. Så her er det når du er ferdig med system, du kan analysere hvor mange kunder visste din webside, hvor mange visste din webside for keywords du velger og for content du lagde. Hvor mange finte din webside med sosiale medier. Du kan sjekke så mange ting på Google Analytics. Jeg kan ikke, jeg skal ikke vise deg, men det er en kjempegod, gratis produkt fra Google. Ok, så akkurat nå jeg skal starte en demonstrasjon. Hva har internettmarkedsføring? Ok. Som for eksempel, hvis jeg går på google.no og jeg skriver her en keyword. Google Apps. Og så jeg skriver her en sted. Ikke skriver som. Trenger en spesiell ord. Ok. Hva kommer her? Her kommer resultat fra Google. Cirka 2000. Første ting er Folkuniversitet. Webside. Den her, hvis jeg trykker her, her er min kurs. Ok. Så Folkuniversitet lagde en side om denne kurs. Google Apps. Gå tilbake. Det andre klikk, det andre posisjon.
Her er den video. Hvis jeg trykker på video, en jeg kan si mangel. Det er en enkelt innføring. Og da vil mange liker bedre å se video den leser. Ok, en den video du kan se her, det Mondosol late. Det min bedrift. En her jeg skrifte her en webside. Når jeg trykker her, kommer på Fokunorskjøpt webside registreringsskjema. Ok? Hvor Fokunorskjøpt kan få kunderinformasjon for å registrere kunder en system er ferdig. Ok? Den er en type internettmarkedsføring veldig direkt, hvor du kan lage en side på din webside eller på en andre webside. Men også hvis jeg for eksempel skriver på Google Mondosol Mondosol press release. Ok, en gang til, du kan se først er en video på YouTube. En her, vi kan se video. Hi, my name is... Her er meg. Jeg lagde den video bare for internettmarkedsføring. En her på denne video, jeg kan vise deg hva jeg gjør med konsept. Er på denne video jeg bare introduserer meg og bedrift og produkter og tjenester jeg gjør. Jeg snakker om hva jeg har og hvordan kan jeg hjelpe, enn jeg snakker om min beste kunder. En etterpå jeg viser hvordan de kan få en tilbud fra meg eller kontakte meg. Helio Mandela, and I'm the creator of Mondosol. In Mondosol, we help people learning languages, computer, creating a website, and traveling, even if they've never learned these things before and they have little money. I'm from Italy, from Milan, and now I live in a town called Hermitos. One thing that is very, very typical of me is actually my nickname I chose when I was 16, which is Varius, and in Latin means something different. This is me because I have this strange region from south and north. I actually lived in several countries in my life, and I always have this mix inside. I really want that people could have a much easier experience than I had in my life. Let me tell you what I think is my best customer, and his name is Rudy. Rudy is around 40 years old, he's an engineer, he's living in Milan, actually in the same town we were born, for Pippi Grasso. And Rudy is a very passionate man, and I remember the best of all was the progress that Rudy has done. I remember when he started, he almost couldn't speak English, or he was afraid speaking English with his wife, because actually she speaks better English than him, or she did at that time. And then after just 1 year, I could say, well, it happened the opposite, that Rudy was fighting with a wife for who was speaking better. Rudy said to me, thank you, Helio, now I'm fine. I can finally travel if you, like Rudy, take advantage of my experience. What you can do is very simple. Just go to our website, which is www.mondosol.com. Mondosol is our company. And there you can find all the information. If you want, you can even write an email at info@mondosol.com. That's been very, very nice to talk with you, to say these things. I really enjoyed to finally share with you my thoughts, my feelings, my experience. It's kind of revealing for me too. Thank you for listening. Okay, so then I have an internet marketing video where I introduce my business. Here are en description, en det har en link inne her. En hvis jeg går på den webside, når jeg kan vise deg hvordan fungerer internettmarkedsføringmaskin.
Are the video in Cantil? My name is Billy. Are the schema? Would you can for frakunder name, navn, e-post, telefon nummer? Okay. And nor di tricke po get instant access, di kan få en e-book eller andre ting fra meg. Jeg kan follow up med kunder. De kan få min kontaktinformasjon. Og også hvis de vil, de kan se litt mer om meg. Her har jeg puttet min profil også på LinkedIn. Jeg skal snakke på en andre gang om LinkedIn. Det er kjempebra. Og så jeg skriver litt mer om min tjenester. Jeg kan se her, det er noen problem. Kontakt og internettmarkedsføring. Ok, så denne er et system jeg har demonstrert fungerer. Fordi jeg søker på Google, jeg finner en video eller en artikler eller på sosiale medier. Etterpå disse min video eller artikler, de kommer på en webside hvor jeg kan få e-post eller navn eller telefonnummer eller mere. Men etterpå jeg kan follow up med kunder. And hopefully jeg kan få den kunder. Ok. Så demonstrasjonen ferdig. Og nå vi kan starte litt mer med praksis.